hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. Om du ikke har vært innom YouTube-kanalen min før og ikke kjenner meg, så heter jeg i hvert fall Victoria Skau. Jeg er en 18 år gammel jente som kommer fra Nesodden. Før jeg setter i gang med dagens video, vil jeg bare vise dere denne superfine klokka jeg har vært så heldig å få tilsendt av Daily Accessories. Dere vil finne mer informasjon om deres merke og deres produkter i infoboksen nedenfor. Det vil også stå mer informasjon på min Instagram, så følg med der. Benytter dere også av rabattkoden VICTORIA10, så vil dere også få litt avslag og rabatt på produktene dere bestiller. Så ja, da kan vi sette i gang med dagens video. Jeg husker så utrolig godt rett før jeg skulle ha oppkjøring hvor desperat jeg var. Altså, jeg lette etter YouTube-videoer, jeg lette etter blogginnlegg, jeg lette etter alt mulig rart som kunne gi meg tips og triks til hva som var lurt å gjøre på oppkjøring og ikke. Derfor skal dagens video handle om oppkjøring. I denne videoen vil jeg da fortelle dere om selve oppkjøringen min, hvordan jeg synes det var, tips og triks til hva du kan gjøre, ting du kan gjøre for å forbedre deg, hva som er lurt å gjøre, hva du ikke må gjøre, hva sensoren liker, hvordan oppkjøringsrutene er, hvordan bestå, og rett og slett egentlig bare hvordan du kan naile oppkjøring. Det er jo ganske greit å vite. Jeg fylte 18 år i februar, og jeg var egentlig sinnssykt treig med å ta lappen. Bilkjøring og sånne ting er noe som egentlig aldri har interessert meg. Jeg har vært veldig... Egentlig, for å være ærlig, synes jeg det hadde vært jævlig skummelt å kjøre bil. Altså, egentlig generelt bare synes jeg at bilkjøring har vært et stress. Egentlig bare ikke følt behovet til å ta lappen. Før vennene mine begynte å ta lappen. Lappen virka bare himmelsk. Så da jeg fylte 18 hadde jeg vel sikkert øvelsekjørt 2 ganger på en parkeringsplass og var så lite forberedt. Men jeg fikk et skikkelig kick, fikk masse motivasjon. Jeg begynte å kjøre med kjøreskole. Jeg kjørte masse, hadde uendelig mange kjøretimer, og jeg syntes det var så kjedelig. Følte meg bare ikke god til å kjøre bil, og jeg bare tenkte, hvordan i alle hans dager skal det her gå? Men jeg fikk jo lappen jeg også, og jeg tenker bare å se så mange idioter som har lappen, så om jeg klarte det, om idiotene klarte det, så klarer også du det. Så altså, 8. juni 2017 var min oppkjøringsdato. Jeg har aldri vært så stresset i mitt liv, trodde jeg skulle drite i buksa, sånn helt ærlig. Jeg var så stresset, og bare for å påpeke det, så kjørte jeg opp med manuelt gir, bare så det er sagt. Jeg var dritstresset. Altså, det er jo ikke liv og døde man stryker, absolutt ikke. Men det var bare det der nederlaget for meg selv, og bare, du strøyk. Altså, det ville jeg helst unngå. Så jeg jobbet beinhardt for å ikke stryke, som sagt. Før oppkjøring så søkte jeg på masse forumsider for å liksom samle inn mest mulig tips og triks, og hva man burde unngå, hva man burde gjøre på oppkjøring, og så videre. Og da fant jeg ut noen tips og triks som jeg virkelig bare øvde inn før jeg hadde oppkjøring. Og det sto blant annet ting du ikke må gjøre på oppkjøring, og det er å ikke kjøre over fartsgrensa, selvfølgelig. Men du må heller ikke kjøre under fartsgrensa. Jeg, og som sikkert alle andre, tenker logisk at ok, det er mye bedre å kjøre langt under fartsgrensa enn å kjøre litt over. Men det er det faktisk ikke, fordi man kan fint stryke om man kjører under fartsgrensa. Kjører man for sakte i trafikken, så er man alt for forsiktig, og om man er alt for forsiktig, så viser det et tegn på usikkerhet. Og er man usikker i trafikken, så er man rett og slett ikke klar til å ta lappen. Men kjører man over, sier det seg selv, det er jo ikke lov. Altså, ja. En annen ting som også er ekstremt viktig er selvfølgelig vikeplikt. Vikeplikt for andre trafikanter, for fotgjengere, altså bare, ja. Så før oppkjøringen er det superviktig å passe på alle fotgjengere. Det er også superviktig å passe på alle høyreregler. Står det ingen vikepliktskilt, så er det alltid høyreregler. Det er også viktig å passe på forkjørsvei, fordi kjører du på en forkjørsvei, så er det jo så klart du som skal kjøre først. Men om du viser usikkerhet, og ikke vet hvem som skal kjøre, så viser du åpenbart at du ikke kan reglene. Stryk. Det er også viktig at om det er en høyreregel, så må man stoppe. Har du vikeplikt, står det vikeplikt-skilt, så må du stoppe, for gjør du ikke det, stryk. Så, ja. Vikeplikt, høyreregel, fotgjengere, dødsviktig å huske på.
blindsoner er også sinnssykt viktig når du skal legge deg for eksempel ut på motorveien før du skal legge deg ut i det andre feltet. Så alltid sjekk blindsona. Det er dritviktig. Så se deg over skuldra, pass på at det ikke er noen bil på siden, så kan du legge deg ut. Et annet tips jeg også fant er at sjekk blindsona ut av rundkjøringer. Altså, du kan ikke stryke om du ikke sjekker blindsona ut av rundkjøringer. Men sensor ser på det som et pluss og gir deg stjerneboka om du faktisk sjekker blindsona ut av rundkjøringer. Så husk på det også. Det gjorde jeg, og jeg fikk tommel opp. Se alltid dit faren kan komme, og bruk liksom... Altså, vær heller litt overdreven med å se, enn å være sånn, ok, ingen der kjører. Fordi, altså... Sensor liker bedre at du overdriver det, men ikke overdriver det for mye, det er også viktig å passe på. Men bare liksom vis tydelig at ok, her vet jeg at det er vikeplikt, eller høyreregel, eller at det kan oppstå en fare eller sånne ting. Så ja, en annen ting som også er veldig, veldig viktig å huske på, det er stoppskilt. Altså, eller når det er merket opp stopp i veien, eller stoppskilt, eller sånne ting, fordi... På stoppskilt så skal du alltid stoppe. Uansett om det er klar bane, om det er masse trafikk, uansett hva det er, stopp på stoppskilt. Eller så, stryk. Selve oppkjøringen min gikk kjempefint. Jeg fikk en helt fantastisk sensor som var så skjønn. Han var så hyggelig og grei, og gjorde virkelig så nervositeten bare slapp. Når jeg satt i bilen på selve oppkjøringen, så glemte jeg nesten at det var en oppkjøring, fordi han gjorde meg så komfortabel, og jeg tror altså, sensoren har basically alt å si. Han var bare så søt, så hyggelig, og om dere lurer så kjørte jeg opp i Drøbak, så om noen av dere skal kjøre opp i Drøbak, eller er fra det området, så skrik ut. Oppkjøringsruta mi var veldig, veldig grei. Varierte miljøer, som sagt, som alle skal gjennom. By, motorvei, teppebygde strøk, landevei og så videre. Noe alle går gjennom, selv om de ikke skal kjøre opp de rutene jeg kjørte opp. Selve oppkjøringen vil man få en av tre oppgaver man skal løse. Den ene er lukeparkering. Den får en av ti personer. Oppgave nummer to er kjøre inn en vei og finne et sted å snu. Nummer tre, det er kjøre inn for eksempel på et kjøpsenter, ryggeparker inn og sikre bilen. Og jeg fikk kjøre inn på denne butikken, ryggeparker inn, sikre bilen som om du skal forlate den. Det gikk også kjempefint, så det er veldig greit å øve på de oppgavene før man har oppkjøring. Det kommer man til å gjøre med kjørelæreren. Og man kan øve på det hjemme også, men da vet dere på en måte dem, ja, de rutinene. På oppkjøringen så tenker jo sikkert veldig mange, å herregud, sikkerhetsspørsmålene. For man vil jo få sikkerhetsspørsmål i starten av oppkjøringen, hvor sensor vil spørre deg spørsmål om ulike ting. Alle de spørsmålene finner dere på Google om dere søker sikkerhetsspørsmål klasse B. Jeg kan også linke til den nettsiden nedenfor i bioen. Men i hvert fall, sikkerhetsspørsmålene synes jeg ikke dere skal stresse med i det hele tatt, fordi sikkerhetsspørsmålene har liksom nada å si. Om på en måte sensor er sinnssykt usikker på om du skal få lappen eller ikke, da kan på en måte sikkerhetsspørsmålene veie opp. Men om sensor liksom, altså, ja, vanligvis så er det jo et soleklart svar, enten kan du kjøre bil eller ikke, så... Sikkerhetsspørsmålet har så å si ingenting å si, og jeg stressa ingenting med det. Før selve oppkjøringen min så hadde jeg en oppvarmingstime med kjørelæreren min. På oppvarmingstimen så vil dere som regel gå gjennom de vanskeligste på en måte, sikkerhetsspørsmålene, sånn sjekke oljenivå og sånne ting. Mens mange av spørsmålene sier seg jo selv. Mine sikkerhetsspørsmål var kontrollere at vinduespusserne fungerer, og spyleveska, og hvorfor skal man pusse vinduespusserne før man bruker dem. Så om man tenker så er det jo ganske logisk, men sikkerhetsspørsmålet er der egentlig mest bare for at, altså det avgir bare om du får en god start og en god følelse på oppkjøringen eller ikke. Så jeg vil ikke lagt noe tid i å bruke all energien min på å øve på de, fordi altså... Det er bilkjøringen som teller. Det er liksom sensor skal se hvordan du er i trafikken, om du forstår trafikkbildet eller ikke. Altså, sikkerhetsspørsmålene er ingen problem, virkelig. Men jeg linker dem til uansett nedenfor i bilen. Ah, hva mer er det å si om oppkjøringen min? På oppkjøringen min var jeg i hvert fall bare veldig, veldig oppmerksom på okay, hva er reglene når jeg kommer inn på en ny vei. Veldig oppmerksom på fotgjengere.
Jeg også overdrev nesten speiltittinga mi, om man kan si det sånn, fordi det å titte i speil er dødsviktig. Du skal alltid ha like god oversikt bak som du har foran bilen. Altså, jeg tittet alltid i speilene og passet på, og sensor legger virkelig merke til om du bruker speilene eller ikke, fordi du skal, som sagt, nesten overdrive tittinga di. Så ja, det var egentlig selve oppkjøringa mi. Den gikk, som sagt, kjempebra. Jeg fikk lappen, woohoo! Så det var veldig, veldig deilig. Pass også på at du får godt med søvn før oppkjøringa di, enten du skal kjøre opp 3 på ettermiddagen eller første oppkjøringstime. Søvn er superviktig uansett, så jeg la meg 8. Yes! Jeg la meg 8, fikk en god nattsøvn, våknet opp, spiste en kjempegod frokost, passet på å drikke masse, og ja, var egentlig generelt klar. Mine beste råd til dere da, når det gjelder oppkjøring, er egentlig bare pust med magen, slapp av, det går helt fint, det er ikke snakk om liv eller død, stryker du så stryker du, da er det en mening med det. Og da er det bare å kjøre på nytt rett og slett, det er ikke verre. Et annet tips, det er å alltid på en måte vise andre trafikanter hvor du skal og hva du skal. For eksempel som alltid bruk blinklys i rundkjøringer, altså det sier seg selv, men det er så lett å glemme også. Så alltid bruk blinklys, pass på å ikke bruke den for tidlig og ikke for sent, veldig, veldig viktig. En annen veldig, veldig viktig ting som jeg definitivt lærte ved å lese på alle disse forumsidene, det er å definitivt innrømme feil. Sensor vil alltid stille deg spørsmål, ja, hvordan synes du det gikk? Har du noen kommentarer på liksom, kjøringen din? Da er det så viktig å stå for feilene man eventuelt føler man har gjort, ting man føler man kunne gjort bedre, men ikke liksom pirk for mye på deg selv, for da virker du igjen usikker. Men det er sinnssykt viktig å innrømme feil, om du for eksempel har gjort en grov feil, en liten feil, om det er noe du sitter og tenker på da, at oi, det kunne jeg gjort bedre, eller oi, det burde jeg ikke gjort. Fordi at det viser at du forstår trafikkbildet, det viser at du forstår, på en måte at du forstår din egen feil da, at det ikke er sånn der, oi shit, hun forstår faktisk ikke at det var en feil, det, ja. Og jeg skjønner at sikkert utrolig mange sitter og tenker sånn, hvordan skal jeg huske alt det? Herregud, det er så mye, altså, hvordan er det mulig? Det viktigste er å ikke gjøre noen grove feil, og ja, greit, man kan gjøre småfeil, man kan drite seg ut, det er helt greit. Husk på at, altså, når vi kjører opp, er vi ikke proffe sjåfører. Jeg har hatt lappen i noen måneder, og jeg er ikke proffsjåfør jeg. Jeg gjør fortsatt feil selv om jeg har lappen. Feil er helt vanlig, det er helt lov. Det er bare det der å ikke liksom gjøre de groveste feilene, liksom. Om det hopper ut en fotgjenger i veien, og du bare kjører på, liksom. Altså, det sier seg selv på en måte. Det er helt greit å gjøre småfeil på oppkjøring. Jeg gjorde det. De som kjørte opp før meg har gjort det. Alle gjør feil på oppkjøring. Om det er noe dere burde øve på, så er det absolutt å følge skilt. Det kommer kjøreskolen og kjørelæreren din til å øve på sammen med deg. Men det er veldig greit å gjøre det når du øvelseskjører også. Så om du er ute og kjører med foreldrene dine, eller besteforeldrene dine, eller hvem du er ute og øvelseskjører med, så si til dem at de skal be deg følge etter skilt. Kjørelæreren din kommer selvfølgelig til å gå gjennom det med deg. Noe annet dere burde øve på, det er som sagt de 3 oppgavene som jeg har fortalt at dere kan få en oppkjøring. Dere vil jo selvfølgelig bare få en av dem. Men det er veldig, veldig greit å ha liksom øvd inn alle 3, som, ja, man kan jo ikke bare tenke at jeg får lukeparkering, og så får du ikke det. Så da er det veldig greit å ha øvd på alle sammen, så for eksempel øv på å kjøre inn en vei og be foreldrene dine si når du skal finne et sted å snu. Øv på lukeparkering, øv på å kjøre inn et eller annet sted og ryggeparkere inn og sikre bil. Det er veldig, veldig greit å ha øvd på det, for da kommer liksom en sånn veldig stort sjokk når du får det på oppkjøringen. Fordi alle, absolutt alle, får en av de 3 tingene på oppkjøring, så da er det veldig, veldig greit å være forberedt. Så da tenkte jeg at jeg kunne gå litt gjennom hva sensor kommer til å vurdere deg i. Sensor kommer selvfølgelig til å sitte ved siden av deg i passasjersetet i bilen, og kommer til å notere hvordan du gjør det underveis, så om han noterer når du kjører, så ikke bli stresset, fordi altså, det kan være positivt, det kan være negativt, hvem vet, men ikke la det påvirke deg.
Sensor kommer til å vurdere deg i tegngivning, altså hvordan du bruker blinklyset, om du glemmer å bruke det, om du bruker det for tidlig, for sent, altså bare generell tegngivning. Sensor kommer også til å vurdere deg i hvordan du plasserer deg i veien, noe som er sinnssykt viktig. Plassering i veibanen, det er noe av det viktigste. Hvordan du plasserer deg i rundkjøringer, om du ligger riktig, om du ligger galt, altså plassering, det bare er generelt sinnssykt viktig uansett hvor du er. Sensor kommer også til å vurdere deg i fartstilpasning, om du klarer å på en måte forstå tilpasningen til andre trafikanter, om man kan si det på den måten. Og sensor kommer også selvfølgelig til å vurdere deg i det tekniske, sånn generelt hvordan du håndterer bilen, noe som også er veldig, veldig viktig. Du vil som sagt også selvfølgelig få svaret på om du består eller ikke rett etter prøven er ferdig, og en vanlig førerprøve vil cirka ta rundt en time da, vil jeg si. Så en time, det er vanlig oppkjøringstid, og en time går helt ærlig sånn, det går så fort, altså jeg hadde aldri forventet det, men det var seriøst som å bare telle til tre, fordi det gikk så sinnssykt fort. Det er også viktig å huske på at ja, sensor vurderer deg i alle disse tingene, og det er flere ting sensor vil se på, men alt i alt så er det generelt helhetsinntrykket. Hvordan du leser trafikkbildet, hvordan du tolker trafikkbildet, hvordan du forholder deg til andre trafikanter. Generelt bare helhetsinntrykket sensor får. Til slutt vil jeg bare si masse lykke til alle som skal ha oppkjøring, enten i dag, i morgen, om en uke, om et år. Masse lykke til alle sammen, jeg har virkelig troa på dere, og om dere stryker, det er ikke verdens undergang, virkelig. Ikke tenk på det, da er det bare å vente 4 uker, og så er det good to go igjen.